Hei sånn sammen, og velkommen til en helt ny episode med Disney Challenge her I dag. Her fikk vi Royalty Report. Det går litt sånn opp og ned med de her bøkene, så det går egentlig veldig opp og ned. Vi må fylle litt behov her. Ta oss en dusj, og så finner vi oss litt mat. Kan vi ta en porsjon? Jeg drev jo og snakket litt I forrige episode om sendeplan, nå som oktober og vampyrserien ferdig, og jeg klarte ikke å finne frem til det opprinnelige sendeskjemaet. Så jeg tror at jeg kanskje tar og bare gjør dem litt sånn kjapt med sendeskjemaet som jeg hadde I oktober, og bare tilpasser litt sånn deretter. Så da vil jeg altså si mandag, så blir det da Let's Play med Disney Channel. Og tirsdag så blir det da La oss bygge, eventuelt speedbuilt. Onsdag så blir det da fridag, eller vloggedag, eller det jeg vil sende dag. Litt ettersom. Torsdag så tenker jeg at vi tar en let's play med... Grella eller Disney? Litt usikker. Det tenker jeg ut I løpet av uka her, så får vi se. Men jeg mener ganske sikkert at jeg pleide å ha grella på fredager, så da kan jeg si at vi tar Disney på torsdager og grella på fredager. Og så det jo lørdag, jo retro lørdag, og søndag så det tips og triks. Du, hvorfor tar ikke du deg en dusj? Jeg ba deg om å gjøre det I sted, og ved en eller annen grunn så gjør hun det ikke. Hun trenger egentlig også litt sosial. Kan du ringe Blyggen? Prat. Vi skal male et eksepsjonelt maleri, men da tenker jeg at vi går og bare fortsetter litt her å male, for vi trenger penger. Hei, sånn at vi heter... Nei, jeg orker ikke det. Orker ikke å bli med sånne klubber. Skal Askepott invitere Lystig? Ja, greit. Do that girl. Do it girl. Rydd opp. Hva vil du gjøre? Gå opp I nivå I matlaging. Det må vi få til. Og du kan servere lunsj. Og servere makaroni med ost. Hvordan ligger du egentlig på matlagingen her? Nivå 1,67%. Det ikke noe sånn veldig bra. Vi begynner å nærme oss. Nå det 9 dager. Så, herregud, det går så fort. Dagene går på sånn 1, 2, 3. Du, hvordan går det her? Matlaging I nivå 2. Askepott har lært seg oppskrift. Oppskriften på egg og ristet brød, BLT, potetgull med salsa og fisketaco. Hun har også lært et nytt kult kombotriks. 230, jeg vil ikke akkurat si at det så veldig mye bedre, så jeg føler ikke at vi har fått noen sånn særlig valuta for de poengene vi investerte. Jeg klarer ikke å snakke da, tydeligvis. Du snart ferdig med å spise, og så kan du gå og se på matlagingskanalen etterpå. Snart så vi kan kjøpe oss en litt bedre TV her også. Nei, jeg orker ikke å treffe deg. Matelsker opplæring. Askepott en matelsker. Simmer som matelsker ekstremt opptatt av å spise, diskutere og lage kulinariske godsaker av høy kvalitet. Raffinert palé. Få en simt og nå øverste nivå I maling. Kom til nivå 10 I maleferdigheter. Nå Snøhvit mest kunstner. Hun kan også gi opplæring I maling til andre simmer. Greit. Der fikk hun til å lage et eksepsjonelt maleri også. Ja, da kan du egentlig fortsette å skrive litt... da sitter han på PC-en. Greit. Da har jeg laget et realistisk og stort. Og du vil gjøre litt lekser. Det må vi prøve å få til. Det noen smart måte her å få til sånn at vi kan kanskje ha det som...
Er det noen sånne ferdighetsbøker på matlaging? Men Snøhvit har bursdag nå, hun. Jeg burde egentlig stikke nå. Takk for at du var sammen med meg. Takk for det. Kan du please gjøre litt ting her nå? Fordi jeg tenker at vi kan få til et bursdagsselskap her. Kan du da gå og lage mat? Og lage en sjokoladekake? Gratulerer! Snøhvit har nettopp fullført et mesterverk. Det kan... 4500! Å, guri, det må vi nesten ta vare på. Hvor skal vi ha det? Kan vi ha det her? Kan vi jo ha det på rommet sitt? Ramme inn lerret. Kan du invitere til bursdagsfeiring? Hvor gjør jeg det igjen? Planlegg et sosialt... Det er something. Jeg spacer. I space. Leksene er gjort. Askepott har fullført leksene. Og så vil du gjøre litt ekstra lekser. Det er greit. Kan vi arrangere et bursdagsselskap? Og du er bursdagssim, og så trenger vi noen gjester. Bare tar vi de vi kjenner her i hvert fall. Oh, briller er egentlig litt kjekk. Blir ikke noe for så vidt. Kjennetagen. Morten. Dom. Solveig. Ja, det er vel egentlig de vi kjenner best her. De andre der trenger vi ikke, og vi vil ha det hjemme her. Hvorfor står ikke den øverst? Askepott Disney-kåken. Blås ut lysene, spis mat, få alle simmene til å danse. Da trenger vi et høyttaleranlegg. Kan vi prøve å få inn det her? Der finner vi noe elektronikk, og der kan vi kanskje sette inn den her. Sånn der. Skru på alternativ. Bare skru ned volumet her, fordi jeg er litt usikker på hvordan det er med YouTube og musikken vi spiller her. Sosial med bursdagsrimmen i 3 timer. Jesus. Hva skjedde der da? Dude! Kan du være sånn helt få for deg kaka der? En ny venn! Det er en jeg har skikkelig lyst til å bli venn med, men det virker ikke som om følelsen er ensidig. Hva skal jeg gjøre? Bare fortsett å være vennlig, og gjør noe storsatt og vennlig. Bare fortsett å være vennlig. Det synes jeg er greiest. Kom til nivå 3 i matlagingen. Yes! Askepott har lært oppskriften på fritert tilapia. Jeg tror det er sånn det uttales. Ok, kan du fjerne. Sjokoladekjeks og pannekaker. Åh, pannekaker er så digg. Hun kan også snakke om matlaging med andre simmer. Og hun må skikkelig på do. Men sett på bursdagslys. Åh, hvorfor gjør de det der? Og du kan blåse ut lys. Prøv å få til et bilde her. Vent litt da. Åh, hun ser løs ut. What the... ok. Hva skjer her? Weird. Hvor er du? Bare tar vi opp her, og så sånn. Nei, det var feil knapp. Prøv igjen senere. Toby, green! Wow! Yeah.
Snøhvit blir eldre. Voksen! Nå gjelder det å oppfylle drømmer, planlegge pensjonisttilværelsen og legge til rette for midtlivskriser. Det hadde egentlig vært veldig gøy hvis man hadde tatt inn igjen, for det var det jo i det Sims 3. Perfekt tidspunkt å begynne å nå livstidsmålet, men det får vi aldri fullført. Blygen har sendt Snøhvit en gave. Følg med, for snart kommer den i posten. Og min Snøhvit har sendt en gave, og Sinnetagen har sendt en gave. Kunne jeg ikke bare tatt med den gaven her? Men seriøst, hva skjer med den der? Jeg tror det på grunn av at jeg har den her aktivert, kanskje. Seriously? Kan dere spise litt mat? Vær så snill. Be til bords. Og så skal vi få tre simmer til å drite samtidig. Kan vi få... Kan vi danse litt med deg? Kan jeg ikke gjøre det, kanskje? Spis mat, flott. Nei. Spis en kake. Hun må skikkelig på do, så du kan gjøre det. Jeg orker ikke å lage en kake til, bare for deg. Vi er bare så sosialisert. Vi prøver en gang til. Så vi har bare sosialisert med Snøhvit i 1 av 3 timer. Det er ikke helt bra. Kanskje du kan lage en kake til? Kanskje vi skal gjøre det likevel? Kan vi da lage en... Hva skjedde her nå? Plutselig så gikk det fra 1 til 3 på 2 sekunder. Få bursdagsheimen til å være glad og prate. Hun er skikkelig ukomfortabel, for hun er stupet. Ja, men det funket jo vant dette, så det gikk veldig bra. Få alle sammen som danser samtidig og spise en kake. Kan du være så snill å gjøre det? Og så kan du gå og danse. Kan du da danse med henne? Vi tar til å lære å danse. Der er det 2 stykker som danser. Kan vi få med en tredje mann her nå? Så det har vært veldig fint. Invitert til å lære å danse. Kan du danse? Det er supert. Ja, hun rekker ikke å bli ferdig med det her, og jeg får ikke gull. For jeg gidder ikke å gi 4 komplimenter til Snøhvit. Sorry, ass. Du kan gå og legge deg. Det er 6 minutter, så jeg rekker ikke å få folk til å ta kaka her. Kanskje, kanskje jeg rekker det likevel. Be til bords! Quick, eat some cake! Eat! Come on. Yes! Ja, og så er det det igjen der, hun har gått til lagt, altså. Ja, i raptike, det var et... vi prøvde. Skru av. Kan du slutte å spise den? Ha det, og ha det. Kan du være så snill gå og legge deg? Klokka 5 om morgenen. Åh, vi skal på skolen vår nå. Det er ikke helt bra. Det er virkelig ikke helt bra. Åh, herregud, det ser ut her. Men vi har 3600, du vet hva, jeg tror kanskje at du kan ta en feriedag fra skolen, ta en feriedag. Nå er det god å ta deg en dusj etterpå, også på å ta en feriedag, håper det blir hyggelig. Nå går jeg rydde opp her. Så skal du gjøre ekstra lekser. Dagens post er levert, og da tror jeg det er de gavene som ungene sendte. Hun har egentlig behov for litt
Sosialt. Brille, vi kjenner bare søsknene hennes, og så Max da. Så kanskje vi skal prøve å dra ut for at hun skal bli kjent med noen nye. For vi må jo prøve å finne en potensiell ektemann for Askepott når hun skal få seg barn. Hun kan jo få maks 3 barn, og hun kan ikke gifte seg før Snøhvit dør. Så det er jo en god stund enda, men vi må jo prøve å finne den ekte mannen. Og faren til de her barna. Kan du rydde opp den, og så kan du rydde opp den bak der. Det er en sånn floating der også. Hvorfor? Der også! Hva er greia her? What's going on? Kan du ta et stykke? Så kan vi egentlig bare ta kast i resten av den. Det vi egentlig kunne gjort her. Egentlig litt dumt jeg ikke tenkte på det før. Det er å ha de der andre søppelbøtta. Den som gir penger. Da tar vi den her, og så må jeg bare aktivere den her. Sånn, og så deaktiverer vi den. Så tror jeg kanskje at vi kan prøve å få pusset opp litt grann her. Hva tenker vi her nå? Jeg tenker kanskje en sånn murvegg av noe slag her. Ja, det tror jeg kanskje at vi gjør. Murvegg, og så den her kunne vært litt kul da. Og så tar vi den, nei ikke den, men den får jeg ikke hatt den på andre siden. Greit. Greit, greit. Og så tar vi og endrer her til fliser. Nei, vi tar stein ved. Så tar vi de her. Kanskje vi skulle ha gjort noe litt kult med det her. Nei. Sånn, altså. Og så kan vi... Åh, jeg husker ikke hva jeg husker. Hva har jeg tenkt med det kjøkkenet her? Nå har jeg ikke så veldig mye penger igjen, så vi har ikke noe annet valg enn å bare gi oss noe. Men vi kan selge den, får vi en 150 der. Trenger jo ikke
overstappe ting her akkurat, men jeg tenker kanskje at den der her kunne jo vært fin oppå der, men jeg må bare flytte det her, fordi igjen sånn, og så flytter vi den opp hit. Sånn! Da er kjøkkenet klart. Det er en viss grad jeg får. Vi må bytte ut kjøleskapet der, men det har jeg ikke råd til akkurat nå, så det blir ikke da. Da brukte vi egentlig opp hele episoden her til å bygge, så jeg tror jeg bare skal ta så fullføre behovene hennes, og så tror jeg kanskje at det gir meg for nå. Kan du rydde opp? Og så kan du gå på do. Det er litt irriterende at det her ikke forsvinner. Åh, det var egentlig sykt irriterende. Hun trenger moro. Ta en lur av å være lat. Der er det på vei til minst TV. Flott. Og du da, hva vil du gjøre? Legge en melding til noen og kjøpe et dobbeltbad. Vi må male litt, for vi trenger penger. Vi trenger kjøpppenger. Da er det for sosialen opp, og det er veldig fint. Kan vi fjerne de her, fordi det orker jeg før. Da går du og legger deg. Hei, sånn Askepott. Nei, jeg orker ikke å bli med overløperne. Men skal vi prøve å få ferdig den her, og så gir vi oss. Ikke glemme å hente de her gavene. Gratulerer med bursdagen din her om dagen. Takk for det. Du var der jo, så hun har sagt det da. Det er greit. Får vi sett hvor mye det har vært, eller? Nei. Ikke helt ferdig. 1513, det er ikke så veldig verst også. Der er det ferdig det. Og der har du tømt postkassa. Skal vi se hva vi fikk fra de her. Pyntetallerkener. To like, eller? Ja, vi selger dem det. Litt begrensa hvor mange pyntetallerkener vi trenger. Men da takker jeg for meg. Og så håper jeg at dere har en riktig fin dag videre. Og så ses vi senere. Ha det!